skjer av Drama Queens? Hallo? Fuck dere! Hallo folkens, og velkommen tilbake, og hallo til Oslo Tingrett, samt Jon Wessel. Hvis det ser ut som at jeg leser fra et manus, så er det fordi jeg ikke gjør det, fordi det er det bare skyldige folk som gjør. Jeg trenger nemlig ikke en her av PR-folk til å skulle gå gjennom videoene mine før jeg poster dem. Fy faen, endelig litt punch her. Altså, du turte ikke å møte meg til rettsmekling, Dennis, noe jeg har full forståelse for, men søpplet og manipulerende argumentasjonen din. Men jeg trodde du sa at du ikke kom til å lage noen video før etter selve rettssaken. Ble du så krise på kontoret at du bare måtte hive deg ut til det? Fordi selv om det kanskje ikke ser sånn ut for de som sitter her og ser på nå, så vet vi begge hvor desperat det her er. Så la oss starte med å bryte ned episode for episode. Fordi nå har jo tross alt Dennis innrømmet at alle skjermbildene er ekte, utenom det med Ida da, fordi det ble tatt uten hennes samtykke, så det gir jo mening da. Ups. Og da gjenstår jo bare selve argumentasjonen da. Fordi hovedbudskapet i den nye videoen til Dennis er ikke at ting ikke har skjedd, men at de tingene som har skjedd bare er tøys da. Så, folkens, det er ikke lenger snakk om noe pedo-Dennis her, det handler nå om tøyse Dennis. Han mener også at jeg har snakket grovt med flere jenter i en gruppesamtale på Skype. Han viser til en logg der jeg har snakket med gudene vet hvem i 3 timer, pluss 2 andre samtaler på 2 timer. Og den greia her gir ingen mening for meg i det hele tatt. Jeg har ingen anelse på hvem det er snakk om som jeg skulle ha snakket med. Jeg har ingen anelse når det kunne ha skjedd. I 2015 så streamer jeg veldig mye på twitch.tv, så er det en livestream nettsted. En ting som har skilt seg veldig ut i den chatten på livestreamen der, det er liksom seerne sitter og ser på, er disse superfangirl-jentene. Fordi alt de skrev i chatten, og det virket som det eneste de ønsket, var å få oppmerksomhet fra meg. Altså at jeg svarte på det de skrev. Så når Benjamin nå blir den nye helten til disse jentene et par år senere, så er det ikke noe stress for dem at de er anonym for alle andre. De får fremdeles oppmerksomheten til Benjamin, og de får liksom en sånn acceptance hos han. Skype-jentene Dennis, jeg elsker åpningen din med å si at du ikke aner hvem det er snakk om, for så å begynne å referere til noen jenter som var på streamen din tilbake i 2015. Altså, vet du hvilke jenter det er snakk om, eller vet du ikke hvilke jenter det er snakk om? Jeg føler det blir litt mye hopping her. Vi vet uansett alle hva disse jentene har påstått at har skjedd, men Dennis benekter det og sier at de kun gjør det for å få min oppmerksomhet, fordi jeg er det nye forbildet deres. Vel, overraskelse tøyse Dennis, det var jeg som tok kontakt med dem. Det finnes ingen argumentasjon for hvorfor de skal komme med disse anklagene uten at det ligger noe i dem. Det samme gjelder episoden på SpillExpo, hvor du sier at du ikke husker om det skjedde eller ikke, og dersom det skjedde så var det åpenbar kødd. Så la oss ta en liten gjennomgang av den episoden. Kommer med det beviset her, det bildet her, der det står «Jeg holdt en annen person i hånda». Så kommer Dennis bort og sier «Oi, oi, skal dere pule? Jeg har kondomer». Som sagt, det er screenshotet til Benjamin. For å være helt ærlig her, jeg har ingen anelse om hva det er snakk om her. Og det er veldig mye som skurrer i det denne personen sier her. Og om jeg skulle ha sagt det her til disse 2 personene, så er det en helt uskyldig joke. Er dette sånn man ikke husker? Og mener du seriøst at det å gå bort til en 20 år gammel mann og en 14 år gammel jente og spørre om de trenger kondomer til å knulle, bare er tøys? Altså, i den sammenhengen her så er det jo tydelig at tøys er et synonym for seksuell trakassering. Du kan jo tydeligvis ikke utelukke disse Skype-samtalene, og du kan heller ikke utelukke at du har tøyset med at en 20-åring og en 14-åring skal ha samleie. Og du kan gjerne forklare det med at det bare var tøys, men det er uansett motbydelig, uavhengig av hvordan du vrir og vender på det. Du påstår også at disse jentene preget chatten din noe veldig, og at de var ekstremt oppmerksomhetssyke. Da er det jo veldig smart å skype med dem i 3 timer, og deretter å kysse hun ene på kinnet, ikke sant? Så la oss gå over på historien om denne flotte videoen da, fordi Dennis mener jo at han har opptrett fullstendig forsvarlig og anstendig. Det er bare helt tilfeldig at hun 16-åringen som har blitt tilbudt denne videoen har tatt utgangspunkt i at han faktisk mente det. Altså, jeg skjønner ikke hvorfor er disse jentene så dumme, Dennis? Hvorfor skjønner de ikke at du bare er tøysete? Men vi har en annen sak her da, også kjent som aggresjonssaken, hvor jeg sliter litt med å bruke tøys som en rettferdiggjørende faktor. Fordi Dennis mener at han bare sa ifra om at hun jenta oppførte seg upassende, og så dro han igjen på den mest passende måten man kan forestille seg. Det du derimot ikke forteller eller i deltatt nevner er disse meldingene du trakk tilbake. Så igjen da, Dennis, hva betyr det hjertet her? Og hvorfor nevner du ikke at du har trukket tilbake meldingene dine med denne jenta her? Altså, enkelte vil jo si at å ikke nevne det og påstå at det eneste du gjorde var å dra hjem og that's it, er en direkte løgn. Og det alt jeg gjør er å si det til henne, før jeg da forlater festen, dra hjem, og det var det. Og det alt jeg gjør er å si det til henne, før jeg da forlater festen, dra hjem, og det var det. Og hvorfor nevner du ikke det viktigste her? Det at du ved flere anledninger, både i full offentlighet og på privaten, har blitt tatt i å skrike til folk at du er Norges største YouTuber, og at de må vite hvem du er. Du tenkte ikke at det kanskje er et litt viktig moment da i den saken her? Eller kanskje du glemte det? Eller kanskje du bare tøysa? Fordi kanskje Skype-samtalene, VU-saken og aggresjonssaken bare var tøys. Men la oss si det da, Dennis. Du er likevel et fucked up menneske, og det er jo åpenbart at du ikke har klart å formulere deg godt nok til at noen skulle forstå at dette er kødd. Og, altså, uavhengig om det er det eller ikke, så er det avskyelig. Dette er humoren til en seksualforbryter, og jeg sier ikke at du er en seksualforbryter, men jeg sier at du har humoren til en. Og fy faen så lett det er å komme med en skitten uttalelse, og så trekke den tilbake ved å si
Ah, det var bare kødd. For det greit om jeg dukker opp på en ungdomsskole og sier til en av jentene i 8. klasse, ja, vi kunne jo hatt sex da, og når hun sier, hva faen, så sier jeg, slapp av. Jeg bare tøysa. Uansett da, nå som vi inne på tema pedofili, så har jeg lyst til å understreke en ting rundt Truls, som jeg har understreket en million ganger før. Og det er, Truls er ikke pedofil. Noe alle som har fulgt med på kanalen min i over 2 minutter har fått med seg. Likevel hevder Dennis at Truls for meg er et synonym for pedofili. Selv om jeg ved flere anledninger har vært soleklar på at Truls ikke er pedofil. Grunnen til at jeg har omtalt Dennis som den nye Truls, eller Truls Veto, er fordi de begge er sosialt tilbakestående. Men Truls forsto faktisk at pedogra var en joke. Den eneste personen som oppriktig mener at Truls er pedofil, det er deg, Dennis. I den første videoen min kalte jeg deg aldri pedofil, og det fantes ingen antydninger til det heller. Definisjonen på pedofili er en person som er seksuelt tiltrukket av prepubertale barn, og det har det ikke vært snakk om her engang. Likevel så velger du å poste det her i spillgruppa, og plutselig koble inn ordet pedofil. Altså, er det noe du ønsker å tilføye her til videoen min som faktisk omhandler pedofili? Fordi utenom det, så er det faktisk sånn at alle mine pedo-referanser har vært en direkte henvisning til den posten i ren satire. Denne festen var på starten av 2016, og første gang Truls ble anklaget var ikke før på høsten 2016. Og det var også første gang jeg fikk høre det, så det Benjamin snakker om her er straight up ikke sant. Jeg vil kalle det falsk bevis. Og det du sier om at det ikke var mulig å vite om Truls-saken tilbake i januar 2016 er komplett bullshit. Forholdet ble allerede anmeldt i slutten av 2015 av noen YouTuber som du kjenner veldig godt. Men du kan gjerne prøve å gli unna den, men da vet jo både de som har anmeldt forholdet og de som var på den drikkevelden at du ljuger. Og så lurer du på hvorfor jeg likevel samarbeidet med Truls etter at jeg fikk vite ryktene om han. Jo, fordi på det punktet så var det faktisk bare rykter. Og det sier jo kanskje hvor kritisk jeg er til den type informasjon og hvor mye som skal til før jeg stiller meg bak en slik påstand i en Expose-video. Og hvis det er én ting jeg stiller meg 100% bak, så er det at du absolutt ikke er uskyldig. Uskyldige folk unnlater ikke så mye informasjon i en oppklaringsvideo, så la oss gå gjennom her da. Du unnlater å fortelle at hun ene jenta du tilbydde en VU til var 16 år da det skjedde. Altså, er ikke det litt viktig informasjon her, kanskje? I den saken her også er det interessant å merke seg at i det første skrivet fra advokaten til Dennis, så blir ikke VU-saken nevnt engang. Men plutselig er dette et essensielt punkt i skrivet nummer 2. Du forteller heller ikke om meldingene du hadde med jenta i aggresjonssaken, og ikke minst hvor mange andre tilfeller det har vært hvor du har gått rabiat på byen. De meldingene er veldig tydelige, Dennis, og du aner ikke hvor mange folk som har kommet til meg og fortalt meg at de tror på videoene mine, etter at jeg har fortalt om hvordan du oppfører deg ute blant folk, fordi de har vært vitne til det selv. Denne episoden skal også sies at jeg ikke er saksøkt for, noe som kanskje sier nok. Du velger også ikke nevne Orkla-saken i det hele tatt, hvor du ble tatt i å ljuge og manipulere barn. Her skriver du at du skulle lage en video om det når du kom hjem fra ferien. Det er 4 måneder siden, Dennis. Hvor er du på ferie? Jeg fant også en liten forklaring på denne Orkla-saken. Vi har fikk kritikk, tok kritikken til oss og har lært. Vi er nå kontinuerlig i dialog med både MFU og Medietilsynet med alt vi reklamerer for. Ja, nemlig. Så det du sier her da er at dersom man gjør noe uetisk, så trenger man ikke noen dom. Man trenger bare litt kritikk. Og ettersom jeg er blitt så flink på tilsvarsretten, så kan jo du bare trekke hele søksmålet. Jeg sa også, når MFU dømte i første omgang, at jeg gjerne kunne lage en video og snakke om dette. Men så kom første video fra Benjamin, og da ble det vanskelig for meg å ta dette opp. Med tanke på kinofilm som nevnt i videoen, da han prøver å bruke dette som et poeng i sine videoer. Når tiden er inne etter rettssaken, kan jeg gjerne snakke om dette. Altså, du sa veldig tydelig at du kom til å lage en video på det så fort du kom hjem. Det gjorde du ikke, og greit, det kan jeg ha forståelse for. Men når du liksom lager en fullstendig oppklaringsvideo, så er det jo kanskje litt snodig at du ikke nevner saken engang. Enkelte vil jo kanskje tolke dette som en strategi for å opprettholde fasaden på lik linje som det å plassere videoen sitt på et tidspunkt rett etter at Ole er ferdig med å spille en flashback, slik at påstanden din kan stå upåvirket de neste dagene. Men jeg kan debunke en påstand rundt det der som både han og hans venner påstår. Norsk YouTube sliter ikke med sponsorer. Faktisk, for eksempel Prebz og Dennis, så har vi aldri fått flere sponsoroppdrag enn det vi har fått i høst. Og om man tar en titt på de fleste andre store YouTube-kanalene i Norge, da med tanke på visninger, så gjør de fleste sponsoroppdrag jevnlig. Og den her er litt interessant, altså. Jeg liker den, altså. Fordi selv om Orkla, en av de største sponsorene noensinne innenfor norsk YouTube, har gått ut og sagt at de kommer til å droppe å sponsre YouTubere, mener likevel Dennis at norsk YouTube ikke sliter med å få sponsorer. Noe som er veldig lett å si, spesielt hvis man er den største YouTube-kanalen i Norge. Men ok, la oss ta en litt sånn koselig sammenligning her da. Jødebefolkningen sliter ikke med å vokse i antall den dag i dag, og den jødiske befolkningen er nesten på sitt absolutt høyeste noensinne. Så da kan ikke Hitler få skylden for at han reduserte den med 6 millioner. Videre spiller du også dum i saken med Skype-jentene, og later først som at du ikke vet hvem de er, for deretter å fortelle om hvor lite troverdighet eventuelle jenter du har vært i kontakt med har. For ikke så lenge siden så var jeg med på å arrangere en privat fest. Og du velger å omtale festen på House of Nerds som en privatfest. Navnet på festen var en slags bransjefest, og her er beskrivelsen
Altså, hva slags søpplete manipulering er det her å skulle antyde at det er en privatfest? Det å ha en avgrenset fest for mediefolk og en privatfest, det er to forskjellige ting. Du forteller heller ikke hvordan du sa «alle hater deg» til Henvik. Du tenker ikke at det er en litt viktig detalj å få med seg, da? Men verst av alt her, da, er hvordan du prøver å svartmale Henvik på den mest fucked up måten noensinne. Det du også mener er at ettersom Henvik har støttet meg, så må han få konsekvenser. Og han må da få konsekvenser fordi han har vært med på å liksom anklage deg indirekte for å være pedo. Og det du bruker for å bevise denne påstanden er dette. Et bilde på Instagram tidligere i dag, right? Der jeg spurte sånn, yo, burde jeg lage en video om Dennis vs. Topplin og greia? Hva handler om dette at du ville lage en video om da? Er noe som skjedde? Nei, det er jo bare en eller annen pedo som holder på. Ja, da. En ny pedo nå, vet du. Om det skal du sikkert langt ut, da? Nei, det er bare artig, det. Artig med pedo. Takk for snakk, slik. Nei. Jau, slapp av noe, mamma. Nei. Det er litt artig, da. Det skal du snakke om. Nei. Det, på skala fra 1 til 10, det er hvertfall 6. Det er litt artig, det. Kjærlighet. Ja, jeg kan lage noe om kjærlighet i stedet. Ikke om kjærlighet. Men kjærlighet mot barn, det er jo en form for kjærlighet. Jeg mener, gud, hvor jævlig triggered går det an å bli. Altså, streamen er superironisk. Han sitter der foran 15 seere, og nevner ikke ditt navn engang, mens han sitter og snakker med mora si. Det er en åpenbar joke. På lik linje med den kommentaren her, så er det en åpenbar joke. Og det du mener også, om at ved å støtte meg, så mener han at du er pedo, fordi jeg har skrevet det her. Altså, det er jo helt vanvittig. Dennis, jeg mener ikke at du er pedo, og det vet Henvik, og folk flest vet at jeg ikke mener at du er pedo, men du går drithardt inn for å få så mange mennesker som overhovedet mulig til å tro at jeg faktisk kaller deg for pedo. Det du også beviste for alle er at du har et jerngrep rundt Baiba Huggen, fordi hvis vi skal tro det de har skrevet, så var jeg og Henvik hjertelig velkomne, men de bare måtte bøye seg etter din kommando. Og alt det her sånn oppsummert da, viser jo hvor mye du vrir på sannheten sånn den passer deg, sånn at du kan rettferdiggjøre all den dritten du har gjort. Det her er veldig vanlig praksis blant psykopater. Nei, altså, det er jo, man blir anklaget for masse som er langt ifra noe man har noen gang vært i nærheten å gjøre. Å bli anklaget for ting man aldri har vært i nærheten av å gjøre. Men til og med ifølge din forklaring, Dennis, så er det jo veldig tydelig at jeg har vært inne på noe i hver eneste jævla case her. Det eneste som skiller våre forklaringer er at du har en oppfatning av at dersom man vrir litt på det og fjerner noen detaljer, så kan man plutselig rettferdiggjøre det. Og det er det som skiller oss, Dennis. For jeg er helt åpen der det er tvil, mens du skyver det bare vekk fra publikum. I tillegg prøver du å sammenligne statementen min om falske voldtektsanmeldelser med din case. Altså, dude, slutt å tro at du er et offer. Ingen har anklaget deg for å være en jævla voldtektsmann her. Jeg har vært soleklar på at jeg ikke tror det er begått noen lovbrudd her, og det har aldri blitt sådd tvil engang om at du har tvunget deg til noe her. Men jeg skjønner greia, Dennis. Kidsa må jo synes litt synd på deg. Og ja, det er et faktum at vår kjære 15-åring har påstått at dere møttes i Bamble, og at dere lå sammen. Og matten, sånn hun har introdusert den, er helt riktig. Selv om du mener at du ikke kan bli venn med folk før du har addet dem på Skype, da. Og ja, jeg har vært helt åpen om at hun trakk det tilbake, da hun skjønte at det skulle komme en video på det. Men da blir det nye spørsmål, da, ettersom dere kjenner hverandre, Dennis. Hvorfor ønsker hun å frame deg? Dette er en jente som vi begge vet at ikke ønsker denne type oppmerksomhet i det hele tatt. Men likevel så kommer hun med slike påstander til meg. Det er jo absurd. Men kanskje det er noe som kan forklares i samtaleloggen deres? Fordi det du også gjør da, bare for å spille litt ekstra på sympatikortet, er å vise til en veldig alvorlig dom, hvor en kjendis godt over 30 ble dømt til 30 dager i fengsel for samleie med en 15-åring. Og da er spørsmålet mitt til deg, Dennis. Er det bevisst når du unnlater det faktum at jenta har anmeldt forholdet fordi hun følte seg misbrukt? Eller er det bare sånne detaljer du glemmer i farta? Fordi tror du oppriktig at et slikt forhold hadde kommet videre hos politiet dersom det ikke ble anmeldt, og dersom jenta ikke følte seg misbrukt? I Trull-saken hadde man tilståelser for seksuell trakassering av jenter under den seksuelle lavalder. Den saken ble henlagt, til og med når flere av jentene følte seg krenket. Men ja, selvfølgelig, har man sex med en 15-åring, og 15-åringen føler seg misbrukt, velger å anmelde dette, så kommer vi nok til å se en litt annen holdning fra politiets side. Likevel er det alltid så morsomt at sånn som i Trull-saken, så kan man på en måte innrømme alt utenom det man anser som et lovbrudd, da. Det er en sånn snodig gjenganger, det der. Fordi for en eller annen grunn så går det ekstremt mange misforståelser rundt det søksmålet her, som Dennis utnytter på det fulleste, så la oss gjøre litt oppklaring her. Nummer 1. Dennis kan ikke dømmes for pedofili i et sivilt søksmål. Det betyr at dersom Dennis taper, så havner ikke han i fengsel. Det betyr at den eneste som risikerer å tape noe i denne rettssaken, er jeg. Nummer 2. Det er ikke sånn at jeg automatisk vinner ved å føre sannhetsbevis for hver påstand. Videoene kan tolkes som så grove at de ikke blir ansett som berettiget, og da taper jeg. Nummer 3.
Jeg kan ikke få fengselsstraff for noe av det jeg har gjort. Det er ikke kriminelt å æreskrenke noen. Nummer 4. Hvis Dennis vinner rettssaken, betyr ikke det at han er uskyldig. I Norge har vi noe som heter kildevernet. Dette er noe jeg har måttet forholde meg til, ettersom jeg har garantert alle kildene mine og holde dem anonyme. Hvis en av disse kildene ikke ønsker å stille frivillig, kommer ikke jeg til å gamble på en case uten å vite at jeg kan backe hver statement 100%. For hver dag som går, øker nemlig saksomkostningen i saken, og da skal ting være safe. Og det å føre disse vitnene kan i verste fall resultere i enda flere søksmål for brudd på kildevernet. Og da snakker vi ikke om å måtte betale 130 000, da snakker vi om å betale nærmere 1 million. Og det er selvfølgelig det Dennis ønsker, fordi han ser at alt rundt han kollapser nå, og derfor har han lyst til å dra meg ned med seg, ikke sant? En annen ting som er enda viktigere da når det kommer til brudd på kildevernet, er at dersom jeg går ut med disse kildene uten 100% samtykke, så kommer det til å gå ut over alle fremtidige saker. Ikke bare for meg, men også for alle som holder på med noe som ligner på det jeg holder på med, altså andre YouTuber eller journalister for den saks skyld. Fordi hvis folks identitet ikke kan bli beskyttet mens de forteller ting, så kommer de til å slutte å fortelle. Og når folk slutter å fortelle, så kommer utallige saker til å gå under bakken og aldri komme frem i søkelyset. Likevel bruker Dennis argumentet, han har ikke ført noen vitner. Nei, du skjønner, det må pålegges av retten hvis ikke er det jeg som står til ansvar. Altså, jeg trodde advokaten din var sånn ekspert, jeg er på medierett. Kanskje dere skal gå gjennom kildevernet sammen? Og la oss si at jeg hadde vunnet da. Da anker Dennis til lagmannsretten, der er det en ventetid på ca. 1 år minimum, etter en ankebehandling som er på 3 til 6 måneder, og sannsynligheten for at en anke går gjennom er ca. 91%. Så da har jeg plutselig støkket meg i nesten 2 år da, i et liksom rettssystem. Og jeg vet ikke om det her kommer til å skape mye uenighet, men jeg vet liksom ikke om det er helt verdt det. Uansett da, vi har et veldig godt eksempel på en slik sak, som dere kjenner, altså for dere som kjenner til H3H3. De ble saksøkt for brudd på fair use-loven i USA, og måtte gjennom en rettsprosess som varte i godt over 1 år, og som kostet dem nærmere 1 million kroner i saksomkostninger, altså selv om de vant. I løpet av den tiden ble kvaliteten på videoene betydelig lavere, og livssituasjonen til begge to ble ekstremt preget. Og hva satt de igjen med? Det var liksom, jo, vi vant, hurra, igjen. Det er ikke helt verdt det. Og det er derfor jeg aldri har vært innstilt på å vinne denne rettssaken. For meg har det her handlet om å få frem sannheten, og jeg setter kjempestor pris på dere som har supportet meg, og som har tenkt at rettferdighet og sannhet er det som kommer til å være den avgjørende faktoren her. Men det er liksom ikke helt sånn det fungerer. En seier i retten betyr 2 nye år i retten, og da er det ikke lenger verdt det. Det er også derfor jeg kuttet advokaten min. Å betale 50 000 kroner til å starte med er ikke verdt det. Da straffes jeg fra det sekundet de pengene er overført, og jeg mener at jeg ikke har gjort noe galt her, men at jeg blir felt basert på en helt vridd oppfatning av innholdet mitt. Altså, i søksmålet fra Dennis står det faktisk ordrett, og jeg kødder ikke nå. I sum beskylder saksøkte Vareide generelt for å være pedofil. Og beviset hans på det er dette. Han refererer også til meg som Truls Veto her, eller som det nye Truls i videoen hans, som han mener er et synonym for da ordet pedo. Så han gjør veldig klart blant annet her, på de tømmelse her, eller som her. Truls er pedo. Altså det er det dummeste jeg har hørt. Altså de mest åpenbare jokesa mine blir tolket som seriøse anklager. Men altså det er faktisk flere som tolker innholdet mitt sånn, og Dennis går drithardt inn for at så mange som overhovedet mulig skal tolke innholdet mitt på den måten da. Og igjen, ikke engang jeg mener at Dennis er pedofil, så hvordan skal jeg føre sannhetsbevis for at han er pedo? Som tidligere sagt da, så har det søksmålet her alltid handlet om å få frem sannheten for min del, og det er derfor det har vært helt uaktuelt å inngå noe forelegg tidligere for å liksom spare penger. Nå derimot så vet vi at disse meldingene er ekte, og vi har fått høre Dennis sin syke forklaring av hver hendelse med grov tilbakeholding av altså essensielle detaljer. Og Dennis mener virkelig av hele sitt hjerte at der jeg mener at han har fucka opp, så har han bare tøysa. Og det er ikke hans feil at ingen av de jentene han har tøysa med skjønte det. Så sånne ting ligger han nå, så må retten pålegge meg føring av vitner. Hvis ikke, risikerer jeg nye søksmål som igjen kan strekke seg til langt over 1 million. Hvis de velger å ikke gjøre det, så er jo selvfølgelig rettssaken tapt. Og det er noe jeg har vært helt forberedt på, og det er noe økonomien min også har vært tilpasset for lenge, lenge før Dennis-saken. Det kan godt være at noen tenker sånn, det her er jo dritulovlig. Nei, det har hverken skjedd noe uetisk eller ulovlig. Dennis prøvde i tillegg å bruke dette mot meg som et form for argument i videoen om at jeg visste at alt er fake, så dette er et bevis på at jeg liksom trekker meg. Nemlig, det er derfor jeg sitter og er helt åpen om det på en offentlig livestream. Altså, spol tilbake 2 minutter i videoen, så får du forklaringen igjen. Dette har jeg aldri lagt skjul på, fordi det er ingenting å skjule. Jeg er faktisk for real når jeg sier at dette er verdt pengene. Fordi jeg har fått til det jeg har ønsket, og det finnes ingen konsekvens som gjør at det her slutter å være verdt det. Så vi får se hva som skjer. Vi ser jo nå hvor falsk og manipulerende Dennis egentlig er. Og fordelen med den saken her da, Dennis, er at uansett hvordan du vrir og vender på det, så har du uansett tapt. Ja, det kan godt være at jeg taper i retten, men du kommer uansett til å forbli fantorangen i YouTube-Norge. Og hvis jeg taper da, si det,
Så skal jeg sette av 100 kroner til deg hver eneste måned, sånn at du kan kjøpe deg nesespray og psykologtime for de syke lystene dine. Adjø.